Hallo, vlogger! Hallo, vlogger! Vi er en barn! Vil jeg gjøre et eller annet? Der da! Nei, vi må ha det! Nei, det er litt skummelt. Vi må ha det. Kull! Fordi hun har blitt brent. Kull! Maria! Og så bare... Maria! Er det at jeg tror ikke hun læreren blir så veldig glad når de ser at hun bare går på tog? Hvordan skal vi gjøre med det? Det var en gang to steiner som gikk over en vei, og så ble den ene andre påkjørt, så sa den andre: Hei, er du single? Single er jo småstein. Spis den lille fuglen! Maria, kan du gå og rasle litt på den der... Kan du sparke til den? Lag mange lyder! Ja! Tullekoppen! Flørte med kamera! Flørte med kamera! Kamera loves, ja! Tullekoppen! Elisabeth? Ja! Anna! Nei, jeg har fyr, Anna! Ja! Nei! Den var i veien! Ok, jeg filmer! Shake a burner. Shake a knife. Shake a knife. Shake a knife. Shake a fork. Shake a fork. Shake a spoon. Shake a spoon. Shake a spoon. Spoon. Shake a spoon. Yeah. Shake a spoon. Hanna? Er du? Skal vi bare ha hatt en løk? Nei, it's a shame. Maria, du må passe deg. Don't even know what you were. Everywhere you go, I stop and stare. Cause you're bad and it shows. Smile! Det er gøy, ikke? Er du glad? Vent da! Hei, pappa! Hallo! Hei, pappa! Du løp mot kamera. Hvor er det mellom deg da? Jeg har klina med en skamla mann. Ingen går i t-skjort i dette været her. Ingen går med t-skjort. Nei, Iris, kom. Vi må gå alle fire. Ingen går med t-skjort i dette naturen. Kan vi ikke gå, i stedet for at alle går på rekke, kan vi ikke gå litt der i det naturlig? Ok, sånn. Never worry about what I do. Ok, nå begynner jeg å bli litt redd for at hun skal angripe. Yes, I think she must do. Ja, det var ikke noe bra. Ok, han er først, så jeg og Staffan er. Har du å gå vekk da? Det er så bra bilde her. Cats. Don't turn the machine. Yeah.
trøy. Nå kan jeg begynne å ta mine sko. Jeg tar din. Åh, hvorfor fikk jeg ikke med meg det? Er det en tåre der? Ok, ikke det blikket der, vær så snill. Ok, nå holder jeg det. Katte!